Are Sende Osen pasifist. Han nekta militæret i sin tid, men nå skal han bli en del av det systemet han imot. Jeg skal inn i militæret. Jeg ønsker å finne ut hva som gjør at norske ungdommer risikerer liv og lemmer for konge og fedreland. Hold deg nede, Osen! Hold deg nede! Gjennom 1 år skal Are tjenestegjøre i forskjellige avdelinger for å møte og bli kjent med folkene som velger å ta på seg kongens klær. Hva er det som gjør at de gidder å utsette seg for dette regimet som er det nærmeste du kommer fengsel? Må få opp tempose, skal få på gru, hjelm, våpen og stille ut. Men vil han klare å tilpasse seg forsvarets strenge regime? Rena leir er Norges nyeste militærleir og huser omtrent 2000 soldater, noe som gjør den til en av Nordens største i sitt slag. Her er de fleste av hæren sine materielltunge avdelinger lokalisert, og her ligger også Telemark bataljon, Jegerkommandoen og ikke minst hærens befalsskole som Are skal inn i. Etter å ha vært på rekruttskolen, vinterøvelse i Skjold og fregatt som menig, er det endelig Are sin tur til å få makt. Forsvaret er jo en pyramide med kongen på toppen og menig Osen nederst. Nå er jeg på befalsskolen, og håpet er å komme seg lenger opp i dette systemet. På befalsskolen skal Are lære seg å lede soldater i strid. Tradisjonene er jo at vi utdanner handlekraftige ledere som er i stand til å lede grupper og soldater opp til og med lagsnivå. Are er nå på sin første leksjon i militært lederskap. Vi har med oss en ny befalselev, Osen. Velkommen. Takk. Men du har jo et eller annet i øret der, har du ikke? Jeg vet jo at det ikke er reglementert antrekk. Ja. Så hvis jeg kan være så snill, første og beste anledning skal jeg ha på tape. Ja, det må skje ganske så asap. Ja. Etter lunsj så må du stille med teipa øre. Roger. Greit. Dagens lille leksjon. Målene er at dere selv skal utvikle og skrive ned noen personlige mål for modulen. Osen, vær så god. All right. Forbedringspotensialet på lederrollen. Jeg tror at jeg kan være useriøs. Og i hvert fall bli oppfattet som veldig jeg kan være useriøs, ja. Ok. Hvordan har du tenkt å jobbe med deg selv for å fremstå som seriøs, da? Legg vekk de sidene av meg og prøve å være en militær mens jeg er her. Nei, men da høres det ut som du i hvert fall er bevisst på det. Det er jo et godt utgangspunkt. Det virker som han er innstilt på å gjøre en god jobb og prøve å lede på en best mulig måte. Så det skal bli spennende å se. Før Are kan prøve seg som lagfører, må han mestre grunnleggende stridsteknikk og framrykking i skog. Kontaktbrann! Kontaktbrann! På linje! Kom dere! Ut på linje! Kom ut! Du må ut! Fram på linja! Jeg er ut. Ja, ut og fram! Ut på linja! Gå fram! Krype! Han ser litt klønete ut da, og det går tregt og ja, ser at han ikke er 20 år. Opp, opp, opp! 1, 2, 3, nå ned! Dekke! Osen, når du kryper fremover nå, så må du holde kroppen nede. Lengst mulig tett på bakken. Ikke noe jeg gjør rett da. Jeg springer ikke fort nok og langt nok og åler meg for høyt. Og når jeg ligger og skal skyte, så kommer hjelmen sånn og brillene sånn. Så når jeg skal sikte, så får jeg ikke det til. Fucker jeg hjelmen her, altså. Jeg ser jo faen meg. Igjen verden sin. Krigsfanskap. Jeg har jo på meg en sånn laservest som skal registrere når jeg har blitt skutt. Og det er jo ingen som har skutt meg nå, men lell så har den slått seg på da. Så må ikke ha noe å stri med fra før da. Så er det en jævla datastemme som sier såret, rist. Flytte! Ned! Fang! Kommer i stilling! Hjerte!
Jeg synes det er mest slitsomt akkurat nå. Synes det er gøy, det. Det er litt kjekkere når du får en reell fiende, da. Ja. Når du i morgen får et våpen som peker mot deg, Ja. så skjønner du kanskje nyttigheten av det å faktisk holde deg nede. Du har vært litt høy i dag. Litt høy i hatten. Ja, du har ikke vært helt nede langs bakken. Ja. Nå har du funnet 20 triks for å legge deg ned sakte. Ja. Ja. Det er feil, da. Da blir du tatt ut i morgen. Det er jo ikke noen sånn sensor i rumpa mi, da. Jo. Er det? Uansett hvor du blir treffet i kroppen, så vil vesteret reagere. Ja, sier jeg. Ja, det å være makkeren til Osen det er jo noe helt annerledes enn å være makker til en vanlig lagkamerat. Da. At det blir som å ha med seg en unge da, som du hele tiden passer på å kontrollere at han har gjort det riktig. Dagens leksjon er over, og Are får nå høre hva laget tenker om sitt nyeste tilskudd. Hvordan synes dere jeg har klart meg å gå? God innsats til tider. Du gir opp litt for fort, og du kan det jo ikke, da. Ser litt klønete ut, men Det vi driver med nå, det handler om å gi gass. Ja. Og jeg så du hadde mye å gjøre med både hjelm og briller. Ja. Det ble mye å tenke på. Ja. Da er det viktig å ha en aggressiv holdning til det vi driver med, og ikke lunte bak linja, som vi prøvde å få. jeg tror Are kommer til å få det veldig vanskelig når han skal være i lagførerrollen i morgen. Det er jeg helt sikker på. Han kan jo ikke det her, rett og slett. Da er det dag nummer 1 på beslutningstrening. Da er det bare å gi gass og stå på ute i skogen. Så blir det her en stor militærdag. Beslutningstrening er den praktiske delen av utdanninga. Befalselevene bytter på å være i lederrolla, der de trener på å løse forskjellige typer oppdrag, såkalte caser. Da er det ny lagfører. Osen, Yes. nå blir det en gisselsituasjon. Og vi er jo veldig spent på hvordan en pasifist vil klare å løse casen her. Ja, og takk skal du ha, Vær så god, kaptein. Og nå skal jeg få se hvordan man leder noen i strid ved hjelp av nøye planlegging og nøye kalkulasjoner. Planen er det at vi går gjennom den skogen her, for den er en veldig tett skog hvor de ikke ser oss. Her tar jeg og Gunnbjørg og sniker oss opp på kanten av en liten kolle her for å sjekke om vi ser noen. I mellomtiden da, så skal Bravo-laget på veldig snikende og lurt vis prøve å lure seg over her. Jeg lurer på om det er noe skog der faktisk. Sånn. Vårt oppdrag er å befri gislene og anholde fienden hvis mulig. Han er flink til å kommunisere, og han er kreativ. Så jeg har store forventninger til Are. Hvis dere hører skudd, da har alt gått feil. Og dere skal storme området og drepe alle. Så jeg vet ikke hvor godt vinden bærer, men hvis dere hører at jeg roper krise banan, det er også et kodeord som betyr angrip og drepe alle. I løpet av de 2 siste årene så er det 3 til 4 lag kun som har klart å løse oppdraget uten at gisselet har blitt skutt. Ja, han har utarbeidet en veldig omfattende plan, men han har låst seg til den planen veldig, da. Så det skal bli veldig spennende å se om hva han gjør hvis det dukker opp noe uventet. Har du tro på planen din, eller? Hvis du er god å snakke på deg. Jeg tror Are kommer til å løse dette oppdraget veldig bra, fordi han er såpass kreativ, og det kommer til å lure gisseltakerne, og de blir nok veldig forvirret. Shut the fuck up! Hallo! Juhu! Hello. I am here to negotiate! Come 10 meters. Force us. Kom igjen, Gunnbjørg, dette går strålende. Jeg tenker at det er en situasjon hvor pasifisme er løsningen, så er det når man skal snakke med 2 stresset gisseltakere, så dette har jeg virkelig troa på. Det viser seg at gisseltakerne er utenlandsk, så Are må ta forhandlingene på engelsk. Would you like a piece of chocolate? No. Are you sure? I would like a chopper. How about an orange? No, I don't want an orange. Yes, you do. I can see you want an orange. I bet you are thirsty after being kidnapping all night. Thanks. You want a piece of appelsin? Den ikke-voldelige strategien til Are ser ut til å fungere. Men plutselig tar situasjonen ei uventet vending. Er det
Shut up! I surrender. You have 1 minute. I surrender. No, I can't make them surrender. You have 1 minute. I will kill us. Please don't do that. You got 1 minute to make 30 seconds. This is not going good. I thought we had a very good dialogue going. I think you should pay more attention to him. 6, This is very sad. 5, This is not good. Please. 4. Please, about on. Kill him! Nei, jeg er skuffet over meg selv. Nei, det gikk vel som oddsen tilsa, og alle ble drept. Ja, Ares kunnskap og faglige dyktighet militært sett er jo ganske tynt, så her bør nok få mer trening før vi kan forvente bedre resultater. Nei, det gikk jo ikke så bra her da. Gjorde det ikke. På alle de casene vi har hatt nå, så er det masse folk som har dødd da. Men så heldigvis så går det med en sånn gjenopplivningspistol. Men det kommer jo ikke til å skje i virkeligheten da. Det er jo det som er militært lederskap, da, å måtte kunne takle det sånn. Men det blir jo en del av personligheten man ikke kjenner til. Man vet ikke hvordan man vil reagere på det. Miste en god venn eller miste et lagsmedlem. Er det så at det gjør det litt mer spennende nå her, eller? De som har vært ute sier jo det at det ekstreme kicket de får der, det er ikke noe som kan sammenlignes med i verden. Nei. Så for de som søker ekstrem spenning, så er det det ypperste de kan få ved siden av basehopp og den slags. Da. Hvem av dere er som kunne tenkt seg å få rett til Afghanistan da? Alle har tenkt oss det. Ja. Vi har alle svart at vi er villige til å gjøre det hvis Forsvaret krever det av oss. Svarte dere at det er før eller etter at dere snakket med mammaen deres? Jeg har snakket med mamma om det, og hun er ikke noe begeistret for det. Jeg skjønner veldig godt. Men jeg tror jeg har en forståelse for at det er en del av den militære profesjonen. Og vi får den fantastiske utdanningen vi får i Forsvaret. Og det skulle bare mangle at vi gir noe tilbake til Forsvaret og til landet. Så ja, jeg tror alle her på befalsskolen er villige til å reise ut hvis de blir spurt om det. Det spørs nok om Are er klar for å reise ut riktig enda. Dagens case-trening har ikke gått helt som planlagt, og Are er nødt til å gjøre store framskritt om han skal greie å henge med videre. Litt sånn teit da, at når man går på befalsskolen så må du drive opp med regn, ja. Ikke enig? Ja, jeg står der. Ja, det er fint det. Må se rent ut. Hei, jeg har en takk. Kaptein Irgens er ikke fornøyd med Are sin progresjon så langt, og bestemmer seg for å ta grep. God dag, elever! God dag, kaptein! Befalselev Osen, vi har sett litt på dine prestasjoner så langt, og det er dessverre ikke imponerende. Så du blir sendt over til Telemark-bataljonen for å få litt mer grunntrening. Tre av. Telemark bataljon består av profesjonelle yrkessoldater og er den avdelingen i Forsvaret som leverer flest soldater til konflikter i Afghanistan. Are skal bli med sersjant Nygård og laget hans for å observere hvordan de trener og forbereder seg til strid. Hva er vi driver på med nå egentlig? Ut her en plass så ligger det nå en person som vil ta oss under ild. Så skal vi da trene hva skytteren vår gjør, og hvordan vi samarbeider i en sånn stridskontakt. Hva vil jeg skal gjøre nå da? Når kontakten går, så bare bli Vognfører bakover, skiftestilling høyre. 9, dette er 2-2. Infanteri. Nord 400. Mål bekjempet. Du var ganske iskald her, du bare tok en liten telefon og så var det... Det vi har erfart i stridskontakter er at hvis man klarer å bevare roen sin, så smitter det. Altså, folk føler en trygghet, folk blir rolig av det.
Nygaard er ikke ukjent med skarpe oppdrag. Han har vært i Afghanistan hele 6 ganger og reiser snart utad. Are er nysgjerrig på hva som foregår i huggu på en elitesoldat. Hvordan føler du deg når du sitter og kontrollerer? Når du er inne der og har kommandoen over en sånn bil? Det er jo selvsagt med en form for ærefrykt. Man leder, eller skal lede soldater i kamp. Og det er jo med en ærefrykt man går inn i situasjoner som kan ha dødelig utfall. Altså. Vi har i avdelingen vår mistet folk. Vi har fått folk såret. Siste kontingenten i Afghanistan så mistet vi 1, 2 kritisk skadd og 7 skadd. Så man skjønner jo alvoret i det man hjelper med, selvsagt. Kan jeg få spørre, har du skutt med skart på folk, du? Ja. Hvordan var det første gangen da? Nei, hva skal man si? Det var, uten å på en måte høre for macho eller for Rambo ut, så var det var på en måte, det var faktisk enklere enn hva man skulle tro. Hvordan? Altså, hvis det står en person 200 meter foran deg og skyter på deg, så er valget med å skyte tilbake veldig enkelt, fordi at det er en situasjon der du kan tenke at det er deg eller han. Da. Det er på en måte deg eller han, men det er jo du som har flydd halve jorda rundt for å... Du har jo på en måte oppsøkt det, da. Ja, det har jeg, men samtidig så er jo du som har bestemt at jeg skal oppsøke det, i kraft av at det er demokratiet Norge som har sendt meg dit. Ja. Så sånn sett så det er du som har satt meg i den situasjonen. Hvis det kommer til stykket, så kan du jo risikere å bli drept. Er ikke et voldsomt press å leve under det? Jo, det er det jo selvsagt. Men man må på en måte da ha et naturlig forhold til det. Vi trener for å bli best. Vi trener for å mestre alle situasjonene vi blir satt under. Og vi skal alltid vinne. Så enkelt er det. Tilbake på befalsskolen, fortsett utdanninga. Du må gå ut, gi gass, løs oppdrag. Modant! Ja, jeg er utslått! Ja, flytt inn i skolen! Den militære profesjonen, der er vi alene om å kunne beordre eller selv beordres til å ta liv. Osen, når du er ferdigutdannet som lagfører og kanskje står i Afghanistan, så er det du som kanskje må gi ordren om å ta ut et bestemt mål som medfører at mennesker dør. Så prøver vi å plassere ut den, og så tar vi å sette alfaen her på vei tilbake igjen. Dere kan lese 10 000 sider med lederskapsteori, eller dere kan huske den setningen her, løs oppdraget og ta vare på dine menn. Dette er kjernen i lederskap for dere. Are har blitt kalt inn til kapteinen sitt kontor for å motta eksamensoppdraget han om kort tid skal gjennomføre. Så oppdraget ditt det blir å gjennomføre et hurtig angrep mot den fiendtlige stillingen i den hensikt å hindre fienden å påvirke våre kjøretøy som rykker frem langs Rødsveien. Det jeg vil se hos deg nå, det er at du behersker de 5 fasene i angrepet. Lokaliser fienden, bind opp fienden, så må du manøvrere så du kommer deg inn på fienden, og så må du slå den, og så må du reorganisere. Hvis du klarer å huske på de 5 fasene der, og står frem som handlekraftig, så har jeg trua på deg. Are har fått 1 dag til å forberede seg, og får hjelp til lagkameratene Tangerås og Dypedal til å jobbe med lederstilen sin. Det som slår meg med dere, det laget her da, jeg synes dere virker så fryktelig seriøse. Er det liksom en del av den befalsskoleeleverrollen å være kjempeseriøs? Ja, det er jo det. Det er jo en grunn til at vi valgte befalsskolen. Og det er jo ofte det at du er en bestemt person som vet hva du vil. Så det ligger litt i personligheten også da, å være bestemt og målrettet. Ja, altså som befal, som sersjant, så har du et lag under deg. Og det er kanskje en 7-8 mann. Og de ser opp til deg hele tiden. De kopierer dine handlinger, og det kan ikke nytte å lære de å gå i rett hvis du ikke gjør det selv. Hva betyr det uttrykket høy og mørk? Det er noe dere snakker om. Nei, altså det betyr i hvert fall ikke bokstavelig, for jeg er lav og lys. Men det gjelder jo å ta en litt sånn sjefete rolle, bli litt barsk og morsk.
Ok, jeg skal prøve å se engstelig ut, da. Ja, Osen, den ringen din. Nei, fikk du ikke påpekning om å ta teipe til den her en dag? Hva har skjedd med den? Ja. Hva har du teipet den nå? Nei, jeg vet ikke. Så er det Are sin tur til å prøve. Du, befalselev Dypedal, hva er det med den skopussen der? Det er en dårlig utført skopus. Tror du at Forsvaret har råd til å kjøpe skopar i eininga for at folk ikke gidder å pusse skoene sine, eller tror du det? Nei, Tror du det er en grunn? Tror du at vi bare leker når vi sier at vi skal pusse skoene, eller? Springmarsj bort og ordne den skopussen her, det er ASAP. Chop, chop. Det faller ikke helt naturlig for den, føler jeg. Men han virker troverdig nok, så han vil nok kunne skremme litt vett ut av noen rekrutter. Ok, da vil jeg ha 10 armbøyninger med denne sengen nå! Kom igjen! Hei! 3, 4, 5, 6. Du fylles jo av en varm følelse av velvære når du driver og hatcher med folk. Det er jo nesten som et narkotikum, vil jeg si på et vis, at du blir sånn hekta på å få lyst på mer. Og det er som i Star Wars, da. Det er the dark side, da. 8, 8, 8, 8, 8, 8, 9, 9, 10. Så det der er noe som jeg bare må prøve å holde nede, da. Dere offisersmonsteret som jeg har inni magen. Det må jeg bare prøve å undertrykke. Det er dagen før eksamen, og Are har samlet laget til en siste pep-talk. Hvordan tror dere det blir å bli ledet av meg i morgen? Jeg er redd det kan bli litt frustrerende for oss hvis du fryser eller gir opp for tidlig, og ingenting skjer. Og det gjelder å legge seg på rommet i kveld og tenke på disse kommandoene du skal gi. For ordene kan stokke seg veldig lett ut på feltet når både skudd og menn faller rundt deg. Som alltid så holder en stridsplan til første skudd faller, og da tales på stridsledelse deretter. Og den har vært litt varierende, så skal det bli spennende å se hva Osen kan komme opp med. Eksamensdagen er endelig her, og nå får Are en siste mulighet til å vise hva han har lært i løpet av sitt opphold på befalsskolen. Tropp! Rett! I vakt! Påse! Hvil! Hvil! God dag, soldater! God dag, Are! Ja, det er klare bedre enn dere her. God dag, soldater! God dag, Are! Dette er en viktig dag for oss alle sammen. Heldigvis ble vi velsignet med litt regnvær, og det er vi bare glad for. Fordi at vi trives og vokser i regnvær, og så slipper vi å bli solbrent. Er ikke det korrekt? Ja! Nå handler det om å gi jernet! Ja! Kjør på! Ja! Jeg snakket noe høyt nok i hvert fall. Og litt pissregn, det har jo aldri tatt livet av en soldat, så vi bare klemmer til. Eksamensoppdraget er å ta ut en fiendtlig stilling, og Are har utarbeidet en nokså enkel plan for å oppnå dette. Dette er sandtaket. Så er det fienden som vi antar er på den høyden. Og så er det oss. Vi er ulveflokken, da. Oppgaven nå, da, det er å ta ut de 3 små grisene, hoppe fram og hamre dem ned i grusen og ødelegge dem fullstendig. Jeg forventer handlekraft, og at den klarer ikke minst rent faglig nå å lokalisere, binde, manøvrere, slå og reorganisere. Så jeg har trua på Are. Ok, alle sammen. Nå skal vi prøve å finne ut hvor fienden er igjen. Og som dere vet, så er ikke jeg verdens beste åler i lyngen. Derfor så ønsker jeg å sende ut alfagjengen på en rekognosering. Prøv å se fienden uten at den ser dere. Og kom dere tilbake igjen med en gang hvis det er sitt hit, Steffen. Vi rykker fram til neste blinken, 50 meter fram. Dere ligger her og dekker. Ja. Fienden har oppdaget laget, og nå er det opp til Are å få kontroll over situasjonen. Få inn i lufta! Krisen til Are gikk ganske bra, helt fram til vi ble beskutt. Da mistet han kontrollen og ble veldig opphengt i hva han skulle gjøre, og glemte å styre laget.
herregud. Har du med resten av laget, Are? Evje! Evje! Jeg ble bare helt apatisk. Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Vi venter på dekning fra MG. Nå må du flytte Evje. Ja. Alfa! Vi stormer! Kom igjen! Det var ikke så mye lederskap der når det begynte å smelle. Da løp Are sin egen vei og lot resten av laget bli igjen. Ikke hadde skuddfelt fordi der løp Are, og ikke hadde noe å forholde seg til fordi Are var langt borte og i sin egen lekeverden. Medic over here! Ser det bra ut? Ja, det er bare kjøttsår. Når det i tillegg ble skader i laget, og det kom en stridsvogn, så ble han helt handlingslammet. Tilbake! Hjelp meg! Se, nå går du rett i skuddfelt. Hvis du trekker ned, så ser du bare med dekket nede i den lille gropa her. Så er det en person som ligger der skadd, så må du ta deg av. Han hadde egentlig glemt da. Ja, hva vil du ha med dere? Jeg har ikke peiling. Nei, vet du hva? At sånn stridsledelse, det er jeg altså så dårlig til, har jeg skjønt. Samlinger! Ok, Osen, da var eksamen ferdig. Hvordan gikk det her da? Ikke bra. Jeg føler på mange måter at jeg skylder dere en liten unnskyldning da, for at jeg har gått rundt og liksom ment at dette var skitenkelt og dette hadde jeg kunne klart da. Men jeg ser jo nå at det er litt mer med det enn jeg trodde da. Han fikk kanskje kjenne på hvor vanskelig det faktisk kan være. Jeg tror han har tuslet litt rundt og trodd at det er jo bare å si noe og gjøre noe. Dette var en leksjon i ydmykhet for undertegnede. Are sin avslutningscase gikk det innledningsvis ganske bra med, men så endte det opp i apati og handlingslammelse og strykkarakter til slutt. Forsvaret og alle skal være glad for at jeg ikke er befal i strid, for det hadde ikke gitt noen bra resultater for noen av de involverte. Det er så dårlig til å være kriger. Jeg vil hjem. Jeg er ikke cut out to be a soldier, man. Rett og slett. I neste episode til Redd Meni Osen skal Are være med på helvetesuka. Ikke bare skal knekke Osen, han skal knekke koden Osen også, sant? Enten skal stokken være med dere, eller skal dere være med stokken. Kom,